Hallo min kjære venn i magisk morgen. Hvis du hører denne videoen, du ser den på Facebook-siden min, eller du hører den på podcasten min Løft Andre, så skal du vite at jeg heter Peter Svenning fra Leadership Heart, og nå går jeg live i vår Facebook-gruppe som heter Magisk Morgen. Og her inne er det nå 3700 mennesker. Så hjertelig velkommen til deg som er her. Hvis du ikke er her allerede, så kan du søke opp gruppa på Magisk Morgen. Bare søk opp på Facebook og søk Magisk Morgen, så finner du en gruppe. Så blir du bare med. Du behøver ikke gjøre det her om morgenen, men du kan skape magi. Du kan skape drømmene dine, og det er det vi er her for. Den videoen her heter La oss spre glede. Og måten å gjøre det på er å først spre glede i oss selv, og så gi den gleden til andre. Og det skal jeg snakke mer om, fordi det handler om emosjonelt hvordan du vil leve, og hvordan du kan skape drømmene dine. Og i Magisk Morgen så har vi en meditasjon som vi har guidet de siste 3 årene. Så har vi vært her hver uke, og ofte hver dag i lange perioder. Og så har vi dermed hundrevis av videoer som du kan se inne i gruppa. Hvis du går på videoer, så kan du bare scrolle og se masse videoer og finne den som treffer deg i hjertet akkurat den dagen. Og kanskje er du heldig nok til å møte oss live også her inne. Det som er at i de videoene så har vi en magisk morgenmeditasjon. Vi har gjerne litt inspirasjon for dagen, og så har vi den meditasjonen som vi guider deg gjennom. Hvis du ikke har meditert før, så er det på tide, fordi det er ikke så mystisk og nytt lenger. De aller fleste har vært prøvd det, å oppnå effekten ved å komme tilbake til seg selv, komme inn i fokus og inn i å skape den virkeligheten og den drømmen du ønsker å leve. Så vi gjør en veldig spesifikk meditasjon som jeg selv har brukt i veldig mange år. Jeg vil ikke si hvor mange år, for da blir jeg så gammel, men jeg holder det nærmest her rundt noen 20 år. Så det vi gjør er 3 aspekter. Det første aspektet er at vi øker nærværet vårt. Det andre aspektet, det er at vi skaper fra hjertet det vi virkelig ønsker oss å skape. Noen sliter litt med det aspektet, så det skal vi snakke litt mer om. Og det tredje aspektet er at vi går inn i en aktiv takknemlighet. Hva kan jeg være takknemlig for akkurat nå? Og så er greia at det er så mange som opplever det. Vi har jo en Leadership Heart Coach-utdannelse, og der snakker jeg med folk som er med. Folk som er der hele tiden. Og som har gjort det her gjennom coachutdannelsen, kanskje før coachutdannelsen, og i mastercoachutdannelsen vår også. Og det er veldig morsomme som jeg ser da, er at folk som kommer inn der, de forteller at det jeg bestilte, det jeg så for meg i Magisk Morgen, det er noe virkelighet, det kommer inn i livet mitt. Og det vil jeg gjøre for deg også. Jeg vil at du også skal få det. Og da er det en nøkkel. Det er en nøkkel til å få det du ser for deg, få det du ønsker deg, få det du vil ha. Og det er nemlig å være i gleden. Være på samme frekvens. Det er som, nå er de riktig nok skrudda FM-båndet i Norge, men det var jo sånn at det er, og det finnes fortsatt på VHF da, for vi også som er på sjøen, så har vi forskjellige kanaler. Så i Magisk Morgen så går vi og så sender vi på en veldig sånn, la oss si at vi kan sende på kanal 16 hvor alle kan høre oss. Så går vi og så er vi der, og så sender vi en klar beskjed ut om at her er jeg er til stede. Dette er det hjertet mitt vil skape. Det her er det jeg ønsker å være i livet mitt. Det her er den forskjellen jeg vil gjøre for andre. Og så deilig kjennes det å være takknemlig for det allerede nå. Og det her kan være takknemlig for akkurat nå. Og dermed så er vi i det, og vi skaper det, og vi kjenner på den følelsen. Og så går vi kanskje ut av meditasjon. Så går vi ut på kjøkkenet, og så er det veldig grisete, og så blir vi irriterte fordi de andre vi bor sammen ikke har ryddet opp. Eller så leser vi avisa, og så ser du at enda en naturkatastrofe har skjedd, og så blir vi nedstemt av det. Eller så kan det være at vi åpner e-posten vår, eller vi åpner postkassa, så har det kommet en purring på noe vi trodde vi hadde betalt. Eller så er det en eller annen som sender deg en uggen melding, eller et eller annet som skjer rundt deg, som da får deg fra kanal 16 til kanal 1. Og så er det det du skaper derfra. For den vibrasjonen, den følelsen, den emosjonelle tilstand som du har, det er den som reflekterer seg rundt deg og skapes hele tiden. Så hvis du ønsker å få drømmene dine oppfylt, så gjelder det å holde seg på frekvensen av glede. Joy, som er helt der oppe som kjærlighet og lyksalighet og lykke. Glede, lykke og kjærlighet. Hvis du holder deg der, da-da! Og hvordan skal du gjøre det? Jo, en nøkkel. Det er derfor vi avslutter hver magisk morgen, så avslutter vi magisk morgenmeditasjonen vår med å være i takknemlighet. Når vi er i takknemlighet, så holder vi oss der. Den annen er glede. Så hva er det som gjør at du kan føle deg glad? Vel, jeg har et lite sånn utsagn
som er den største, nå hadde jeg skrevet det her, men uansett, den største glede du kan ha er å gjøre andre glad. Det sa alltid mora mi til meg. Jeg mistenker at det egentlig kommer fra Bibelen, men det kommer iallfall fra mora mi, og da er det sant. Så den største glede du kan ha er å gjøre andre glad. Den nøkkelen her er å være her for andre. Så om du ikke kjenner meg, så heter jeg Peter Skjønning. Jeg vet det er 3700 mennesker her inne i gruppa foreløpig. Og den vokser helt uten at jeg har gjort noe for det. Den bare vokser ved at folk sprer ordet videre. Og det spennende er at det handler om å gi det som gir deg glede, til andre. Og det er sånn denne gruppa vokser. Så her er beviset. Her er det 3700 bevis. For 3 år siden så hadde vi en samling med studentene våre i Leadership Art Coach-utdannelsen. Og så sa jeg har en utfordring til deg nå i oktober. Og det er at vi alle sammen skal gjøre en morgenpraksis, en morgenrutine, for å stille inn oss selv til å leve fra hjertet. Så gjorde vi det i 30 dager i denne Facebook-gruppa. Og så sa jeg nå åpner vi den for andre. Og så har det bare vokst. Og så er vi 3700. Fordi hvis du kjenner glede av å gjøre den praksisen her, så sprer du det til andre. Og det er det som skjer. Hele prinsippet som denne coachutdannelsen og som jeg driver med, er løft andre og deg selv. Det er å gjøre andre glad og gjøre en stor forskjell. I denne boka her så legger jeg fram de her 5 grunnelementene som leadership og heart bygger på, som handler om å løfte andre, om å gjøre andre glad, og det handler om å begynne med deg sjøl først. Hvis du vil ha den boka, så kan du få den gratis. Da kan du gå til coachingbok.no, og der gir jeg den gratis. Og så kommer det også en bonusvideo med den boka. Med en gang du har bedt om boka, så er det en video som jeg har laget til deg, som jeg får veldig mye positiv tilbakemelding på. Så hvis du vil ha den, så kan du altså gå til coachingbok.no, og så skjønner du litt mer om hvem jeg er, og hvorfor jeg brenner så sterkt for det her. Jeg har vært Munch sjøl, og jeg hadde nemlig en veldig sånn lykksalig opplevelse. Jeg tror jeg fant selveste honningkrukka. Jeg bare kjente på så mye glede og kjærlighet. Og så ble jeg litt sånn sitte her i India og være så glad, mens i Norge så er det på en måte der jeg hører til. Det er jo i Norge jeg er født, og jeg snakker norsk ganske ok. Og jeg liker naturen her. Jeg ser ut på fjord og på vakre trær. Og det er så fint. Jeg er glad for å være norsk. Og vi har så mange muligheter. Og vi kan spre så mye glede. Så jeg ville gjerne komme hit og gjøre en forskjell her. Og så ble det her måten å gjøre det på. Og så har det spredd seg, og det sprer seg, og det sprer seg. Og jeg tenker det er noen nøkler her som jeg tenker er viktig. Det ene er å begynne med oss sjøl. Så la oss snakke om det her. Hva er det vi gjør i Magisk Morgengruppa? Og hvis du hører det her på podkasten Løft andre, som er podkasten som vi har på norsk, eller du ser det her på Facebook-sida mi hvor jeg sender ut videoer hver uke, så handler det altså i Magisk Morgengruppa. Er du her, så yes, bruk den. Er du ikke her, så gå til Facebook, søk på Magisk morgen, finn gruppa og spør om å bli medlem, så slipper vi deg inn. Og her er det rom for alle til å bare være med og oppleve indre glede. Så det vi gjør da, er at vi øker nærværet vårt. Nå skal jeg snakke om de 3 aspektene som vi driver med. Vi øker nærværet vårt. Det gjør vi ved å puste. Legge merke til pusten. Det gjør vi med å legge merke til kroppen. Det gjør vi med å legge merke til hvilken følelse vi har akkurat nå. Og i stedet for å liksom si 'Å, det er en feil følelse', så kan vi omfavne følelsen. Bare gi den en klem og si 'Det er greit'. Og så legger vi merke til hvilke tanker er det jeg har nå. Hva er det som passerer gjennom hodet mitt? Og det viktigste er å legge merke til tanken, og ikke tenke at du er tanken. Innbille deg at du er tanken. For det er ikke tanken. Det er noe mye større som kan observere tanken. Så bare akkurat nå, bare registrer at den fins. Observer den. Legg merke til den. Og se den som om det var på en måte drivende skyer som passerer på himmelen. Og så kan du snu oppmerksomheten innover i deg selv. Til det som er oppmerksom. Og et mystisk og deilig og herlig og ekspanderende spørsmål som vi bruker da, er spørsmålet 'Hvem er jeg?' Det er den første fasen. Å øke nærværet. Øker vi nærværet, så kan vi leve i glede. Vi kan leve i ekspansjon. Vi kan leve i drømmen. Det kommer vi tilbake til. Så det er mulig for deg å leve mer og mer i dette.
Og hvis du har lyst til å kjenne på det, så bruk magisk morgenmeditasjonene og kjenn på det selv. Opplev det. La det bli din virkelighet. Og derfor så er vi liksom tilgjengelige for oss selv og for vår høyeste selv, vår høyere jeg, vårt sanne selv, den delen av deg som er ubegrenset, som er full av liv og kjærlighet. Og den delen av deg, den er jeg alltid, og nå er den tilgjengelig. Så hvis du spør den delen, hvis jeg kunne skape hva ville jeg skape da? Så skaper vi fra hjertet, så ser vi for oss hvordan det ser ut, hvordan det kjennes, hvordan det hadde vært å ha det allerede. Om vi kan slippe det til, om vi kan feire det. Og så lar vi den opplevelsen bli rikere og rikere og rikere og rikere. Hva vi hadde vært takknemlige for da. Og hva, kunne, hva kan, har vi nå, hva kan vi være takknemlige for? Jeg har en pen, den kan jeg være takknemlige for. Jeg har en bok, en veldig bra bok, den kan jeg være takknemlige for. Jeg har noe å drikke. Det kan være takknemlig for. Hva har du vært takknemlig for akkurat nå? Så ekspanderer vi den der. Og kjenner du at det skaper glede? Alle som tar magisk morgenmeditasjon i magisk morgengruppa vår, opplever å kjenne på masse, masse glede. Ønsker du også det? Ønsker du også å skape masse glede? Du kan det. Du kan det. Du er velkommen i magisk morgen. Og er du i magisk morgen, det er du antagelig, siden du ser dette. Så bli med. Gjør den mer. Gjør det mer, gjør det mer, gjør det mer. Gjør det hver dag. Gjør det til en vane. Du behøver ikke gjøre det om morgenen. Noen gjør det om ettermiddagen, noen om kvelden, noen i lunsjen, noen når de legger seg. Det er helt greit. Så da skaper vi det vi ønsker oss, og så går vi til slutt inn, som jeg nevnte, inn i takknemlighet. Og da er det, hvordan holder du deg i den takknemligheten hele tiden? Jo, du gjør andre glad. Gjør andre glad. Du gjør andre glad. Og du gjør andre glad. Og du gjør andre glad. Og du gjør andre glad. Kan det være et smil? Det smitter. Det kan være at du sender en melding og sier «Hei, jeg tenkte på deg, jeg håper du har det godt». Det kan være at du spør noen hvordan de har det. Det kan være at i det du har gjort en av de tre tingene, folk begynner å dele med deg, at du åpner hjertet ditt og lytter. Og derfra så kan du faktisk endre livet deres. Jeg viser deg strategiene i steg for steg i denne boka Løft andre av deg selv, som handler om å spre glede. Det er det det handler om. Magisk morgengruppa handler om å spre glede. Men det mest fascinerende er at alle dine drømmer, alt det du ser for deg, hvis du kunne fått hva du ville, hvis du kunne drømt om hva du ville, så vokser den drømmen. Du bør ikke være helt ekspansiv og svær første gangen, men den vokser for hver gang. For hver gang blir det mer og mer og mer og mer av det. Så det her kommer til å vokse for deg også, hvis du vil. Så trikset, grepet, nøkkelen, er å komme inn her i magisk morgengruppa og gjøre magisk morgen, og så gjøre noe for andre. Fordi når du gjør dem glad, så kjenner du på glede selv. Hvis du kan være i den loopen, så får du de drømmene og det du tør å spørre om, det får du, og så får du bevismateriale, og så tør du gå inn og så gjør du det en gang til, og spør om større og større ting. Og har du gjort magisk morgen noen ganger nå, så tillat deg selv å drømme større. Ekspander, la det skje. Tusen hjertelig takk for at du er her, og nøkkelen til å få alt du ønsker deg er å gjøre andre glad. For å gjøre andre glad, så må du være der for dem, se dem, løfte dem. Derfor har jeg skrevet denne boka, derfor har jeg spredt den, nå er det over 10 000 folk som har lest den, og hvis du vil lese den din, så kan du gå inn på coachingbok.no. Tusen hjertelig takk, masse kjærlighet til deg, jeg er glad for å være her og dele med deg. Fortsett å invitere folk inn i magisk morgengruppa, det er sånn den vokser. Det er veldig fint, så er mange kolleger i leadership og art, noen som er mentorcoacher, som betyr at de jobber hos meg med å løfte studentene våre, så de kan løfte andre igjen, så vi kan løfte og skape en hel bevegelse, en hel bølge, en bølge av kjærlighet som skyller over verden, det trenger verden, så vi kan gjøre verden til et mer hjertelig sted. Og så har vi også med oss mange fine mastercoacher, som har jobbet med oss gjennom coachutdannelsen, gjennom mastercoachutdannelsen, og som nå er her og deler sine magiske morgenmeditasjoner med deg. De begynte også med å klø seg på haka og lure på hva i himmelsen er dette, og så prøvde de igjen, og så funket det. Og så har det blitt en vane for dem, og nå kan de kjenne det livet sitt. Hvis du vil det samme, så bruk magisk morgen. Hvis du vil få det du ønsker deg, så spre glede til andre. Hvis du vil spre glede på massivt, intensivt, så les denne boka som 10 000 andre har lest for deg. Løft andre av deg selv, du får den på coachingbok.no. Masse kjærlighet til deg. Takk.